I morgentimene tirsdag så kom nyheten om at Geir Børresen har gått bort. Dette bekrefter familien overfor NRK. Børresen var med i en rekke TV- og barneprogrammer fra på 70-, 80- og 90-tallet, der han blant annet ga liv til hunden Labbetuss og til Max Smekker fra Sesam Stasjon. Han spilte også i TV-serien Venner og fiender og var ansatt ved Nationaltheatret i 20 år. Børresen sovnet inn på Bærum sykehus sent mandag kveld med familien rundt seg. Han ble 79 år gammel.